Kinast. Kinast gjør det bra. Så venter vi på innlegget som kommer der. Skåring for Hamkam, og er det en Mossespiller som er sist på ballen? Det ser sånn ut. 1-0 til Hamkam i hvert fall etter 65 minutter. Skal vi se her, Thor, hvem er det? Det er Tommy Edvardsen som forsøker å klarere litt med et slags herspark. Ja. Nei, det er Øvrebø. Det er Øvrebø, kapteinen, som er så uheldig i disse tider for Moss, og skulle de så gjerne vært uten dette. Selvmål av kapteinen.